هالاند بدي اعيد فوت اعيد فوتو هالاند بدي اعيد فوت اعيد فوتو ta vare på kroppen og er det best mulig kvalitet fra nærmest mulig, tror jeg er det viktigste. Det er mye som spiller inn. Ta, altså, folk snakker om at kjød ikke er sunt. Ok, hva slags kjød da? Det er kjødet du får på McDonald's. Eller til en lokal ku og så er bare borte der og etter gras. Så dette er hjertet? Mm. Hjertet. Og det spiser du. Og her har du leberen. Leber, det vet du ikke. Ja, ja. Det her spiser du? Ja. Jeg tror det er ganske viktig å ha gode vaner. Det tror jeg er viktig. Altså, enten om det er første du gjør om morgenen. Hva er det første du gjør om morgenen? Så du vet det jeg må gjøre for at jeg skal være best mulig forberedt til den arbeidsdagen? Ja, det er å få litt dagslys, Vava. Dagslys? Ja. Da, hva gjør det med? Hvorfor gjør du det? Nei, det er bra for døgnrytmen. Jeg har begynt å filtrere vannet mitt litt. Jeg tror det kan ha store benefits på kropp og sånne ting. Så derfor gjør jeg det også.